litt NBK litt fast da. Vi snakker om avtrekkeren, og akkurat nå er det favør Riddle igjen som plukker ned touch. Teleport kommer inn fullført fra singleklappen. Han blir smeltet ned her nå. Ser ut som de kan gå inn. Energy får en kjempeult på Eriksen, men singleklapp hopper inn på Achilles. Ja, det er allerede en for en. Mood får reposisjonert seg, men ender opp til å dø til Tide. Det kommer inn bakfra. Singleklapp kommer også til å gå ned. Og flash over veggen der gjør Tide. Kommer du til å vinne 1v1 mot Go? Det gjør dere sammen, Riddle! Det er farlig. Greit nok Sinclair, du har ikke teleport. Det er super. Få faktisk Baron her, Eriksen! Eriksen plukker opp her. Hvordan går det an å tjene og ta i forloppen her? Da kommer dere veien. Skuddet kommer til å dø. Rudolf prøver seg, men det er double kill til Mood. Jager videre mot Rudolf. Det er en kjempefight! Minion holder seg lenge i livet. Sinclair står og danser litt. Se på det der. Han briefer. Han koser seg. Han løper rundt, prøver å kjøpe så mye tid han bare kan. Resten av laget er botlane. Han flasher ut! Han kommer seg ut! Rudolf, du er vel du her, spørsmålet. Tenk i! Rudolf er inn og varer og plukker opp en triple kill! Og med det så er det faktisk Endurance som på ett plukker opp seieren i kamp nummer én. Det er sykt, sykt imponerende av etterbokene. Åh, det er så lekkert. Og se hvor fornøyd guttene er! Her kommer singleklapp i tillegg da, så det er en 3-3-3-situasjon. Eriksen plukker opp killen først på skuddet. Var lavko, men han healer så sinnssykt mye, og de jager videre Eriksen ned på energy. Ingen minimum igjen, men Eriksen hopper rett inn, og det er double kill til han! Han plukker opp 4 kills innen kampen her på sin Irelia mid. Singleklapp fortsatt har 100% kill participation. Ko prøver å løpe han ned. Ender opp med å være i trøbbel stedet, og kan det gå? Nei, det gjør det ikke! Ta en plukk opp killen! Eriksen plukker opp til killen, og han dasher videre for en double kill! Akkurat nå så var vel også energy veldig, veldig trøbbel. Tank gjør singleklapp. Nei, han bare tok mye skade, det er Eriksen som tenker, men det er triple kill til han. Holder seg akkurat i livet via Triumph. Hopper rundt Eriksen, kommer til å plukke opp en, kommer til å plukke opp to. Han slås videre. Eriksen balanserer på en knivsegg igjen, og skuddet blir panget ut. Singleklapp plukker opp, det killet sitt andre fra kampen. Andre Nexus tårnet nede. Jeg tror ikke det er noe tvil. Jeg tror det her er NDG som skal ta seieren. Eriksen er kjempelav, og han har jo så klart overlevelse. De tar Nexusen, og NDG vinner Telenor-liga-finalen her. Fantastisk spilt! Det er helt rått, og Eriksen er klare MVP for meg, altså.